Togne Bakken, du fylkesleder i Demokraterne Vestfold og Telemark. Hva syns du om at forskerne har lagd dette scenariet? Nei, nå har jeg jo hørt på Russian hoax i norsk versjon. Jeg syns jo slutningen er spektakulær. At man stempler over kanskje halvparten av den norske befolkning som ekstra sårbare for russisk infiltrasjon. Det er jo en ganske betenkelig slutning. Ja. Nei, altså, Demokraterne er jo et antiglobalistisk parti, selverklært som det. Det betyr jo ikke at vi skal hermetisere Norge, men vi ønsker å slå ring om norsk selvråderett, og at ikke den uthules for mye. Og det er, hvis man skal prate om infiltrasjon av norske politiske miljøer, da bør man heller vende blikket mot de organer internasjonalt som er makthaverne vi aldri valgte. Hva snakker du om da? Da prater de om FN, da prater de om World Economic Forum, og jeg prater om våre sentrale politikeres bindinger til disse organisasjonene, og hvorledes det påvirker norsk politikk utenfra. Så EØS er bare ett av flere overnasjonale organer du bare vil ha oss ut av? Ja, det er riktig. Ja, bare for å ta et eksempel. De fleste nordmenn forbinder bare positive ting med FN. Demokraterne mener det er en direkte konflikt mellom FNs bærekraftmål og norske interesser, faktisk? Ja, definitivt. Men vi kan gå tilbake til 1991, når det skjer noe maktpolitisk i FN, hvor den største maktblokken, Sosialistinternasjonalen, hvor for øvrig vår egen statsminister er dypt involvert i gjennom mange år på den tid, hvor de går inn i forbund med Organization of Islamic States, som er den nest største maktblokken. Og disse to mektige bakenforliggende organisasjonene, de styrer altså de politiske narrativene i FN. Ok, jeg tror jeg avbryter deg, for her er det at mange vil si at nå, det du presenterer nå er en konspirasjonsteori. Ja, men dette kan man jo gå inn og studere. FN har jo da 193 medlemmer, og ethvert land har en stemme. Da kan man bare begynne å telle opp hvorledes flertall i FN dannes. Jeg bare rast til deg, Olavsen. Dette brede, forholdsvis brede panelet vi har bare her i kveld viser, er jo at nei til EØS-gjengen er etter hvert veldig stor. Du må være kort nå, men den er bare veldig, veldig vid og bred. Jo da, men det er veldig ymse, for å si det sånn. Og den organiserte EØS-motstanden gjennom mange år har bestått av nei til EU, SV, Senterpartiet og Rødt. Det er de fire seriøse organisasjonene som står for, og som er akseptert som normale partier og organisasjoner i det norske politiske landskapet. Så for Demokratene og andre, de får holde sine særargumenter. Greit.